Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Guro. Og i dag så har vi en protein-taste-test. Vi har vært i butikken, mest i Sverige, og sett etter proteinprodukter for å smake på, sånn at vi kanskje finner noe som vi liker godt og kan jobbe inn i kostholdet vårt. Etter hvert når jeg opererer så kommer jo proteiner til å bli veldig viktig. Det er veldig viktig for Guro å få i seg proteiner, så derfor så er dette smakstester som er perfekte for oss. Jeg er litt skeptisk til visse ting, men vi bare ignorerer det enn så lenge, og så begynner vi med det jeg tror kommer til å bli verst. Dere har hørt oss snakke om ProPud utallige ganger. Guro er veldig glad i den med sjokoladesmak. Ja, og den med karamell egentlig. Jeg har bare smakt den med sjokoladesmaken, og Guro var sånn, det smaker som sjokoladepudding. Så det var faktisk godt, men sjokoladepudding var å dra den litt langt. De har kommet med ny smak, lakris. Ja. Kommer vi til å bli svart på tennene nå? Jeg vet ikke. Den lukter jo bare lakris. Den var god. Jeg hadde ikke klart å spise hele den. Nei, aldri i verden om jeg hadde klart å spise hele, men du får en veldig frisk lakrissmak. Jeg hadde tenkt å si myk lakrissmak, men jeg vet ikke hva det betyr. Jeg kjenner litt mint. Det er akkurat som jeg nå får frisk pust. Ja. Kjenner du det? Ikke bedre enn sjokoladepuddingen, fordi nå kaller jeg det sjokoladepudding, og sjokoladesmaken, for den kan man spise et beger av. Den her tror jeg ikke jeg hadde klart å spise et beger av, men den kunne vært fin å blande inn i en slags dessert. Vi har en pudding til. Dette er Yt proteinpudding med smak av sjokolade. Vi vet jo at Yt har kommet med en del nye proteinprodukter, og vi hadde egentlig tenkt å ha en taste-test med bare de, men så fant vi ut at vi tok heller med den her. De har altså en med vaniljesmak. Det her er skikkelig pudding konsistens. Wiggle, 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 wiggle. Den har fargen av ha på. Har du sett det? Å, den lukter godt. Den smakte sjokoladepudding, den. Han har en tørr smak. Skjønner du hva jeg mener? Ja, men det er ganske felles med alle proteinprodukter. Ja, for det er nesten litt sånn der, du tar noe som ser ganske bløtt ut inn i munnen, og så er det veldig tørt når du får det der. Men jeg synes den her var kjempegod. Jeg likte den bedre enn ProPuden. Ja, det gjorde jeg også. Vi går videre til noe som Guro fant på Holdbart i går. Det er fra Tulip. Det er den samme danske merket som har den danske saltpølsa, er det ikke det? Jo. Vi har en med 3 forskjellige pepper. Ja, på følelsen. Oh no. Ja, på følelsen er det sånn beef jerky, ikke? Oh no. Jo. Det ser ut som rå kjøttdeig inni. Dette ser ikke godt ut i det hele tatt. Men det lukter beef jerky, Pia. Ja, ok da. Det lukter godt. Ja, så smaker vi. Det smaker beef jerky. De kunne jobbe litt med utseende på dette greiene her. Men bortsett fra det så var den faktisk veldig god. Ikke noe jeg tror jeg hadde orket å spise hele av. Men du kunne skjært den opp i biter og blande den med pasta for eksempel, og brukt den i stedet for kjøtt til middag. Den ser ikke så mye bedre ut. Det var faktisk litt bedre når den var lysere i fargen, men den første var bedre. Ja. Så gæren var den ikke, men. Vi har noen barer fra NJIE, eller sier du? Nje. Det er de som har ProPuden. Ja, og dette er ProPud-barer, noe som lover godt. 20 gram protein per bar. Bananasplitt er jo en av favorittdessertene mine. Men jeg pleier ikke å like banan sånn. Nei, banansmak. Når det er sånn jeg trodde at dette kom til å gå, men det går ikke. Når det er sånn tilsatt smak, så har bananene må bli litt sånn der ekkel. Det lukter vaniljeis. Vet du hva det smaker, Guro? Nei. Banankaramellene som vi kaller det, vet du. Den gule. Jeg synes ikke den her var så ille. Den her var god. Neste er cookie dough, og det er jo favorittisen til Pia fra Ben & Jerry's. Ja. Lukta litt rart. Den lukta sånn Nutrilett-bar. Ja. Det er kjedelig. Den lukter ingenting. Altså, jeg smaker ingenting. Han kan minne litt om den Nutrilett-baren som jeg var glad i, liksom. Men det er i hvert fall ikke cookie dough. Nei. Siste er sjokoladeboll. Noe som jeg regner med at kanskje er kokosboll eller noe. Det er sikkert sånn kokosboll uten kokos. Sånn sjokoladebolle, som det heter. Ja, det lukter sånn i hvert fall. Ja. Nei. Nei. Hvem hadde trodd at vi skulle like bananspritten best, liksom? Vi har også noen protein Pro High in Fiber og 22% protein potato chips. Vi har en med barbecue og paprika. Det er 40% mindre fett,
3 ganger mer protein og frisk og crispy taste. De her hadde sikkert vært kjempegode å dyppe enten i guacamole, eller i hummus, eller en slags dip. De ser også helt ut som det nye... Det poppa-greiene. Ja, fra... Er det ikke Sørlandschips som har det, som jeg er så glad i? Det lukter godt. De er litt hardere i konsistensen enn den poppa som jeg er så glad i. Men de var veldig gode. Og det lukter ikke godt, nei. Neste er samme type, bare at det er i sour cream and onion. Det lukta ikke noe godt når du stakk nesa opp i posen, for å si sånn. God smak. Den smakte veldig bra. Smaker veldig rømme og løk. Det er litt vanskelig å velge hvem jeg synes var best. Jeg tror faktisk jeg likte paprika. Jeg tror jeg likte den. Siste vi skal smake på er noe drikke fra NIE, eller NJIE. Vi har 2 forskjellige smaker, og det er 2 kalorier per 100 milliliter. Oi. Og det er jo 1 liter i hver kartong. Ja, og så er det added vitamins. Og du får C, D, B12, B7, B6, B5 og B3. Dette er ikke nødvendigvis sånn protein, men vi tok det med på grunn av at det er samme merke, og det da på grunn av vitaminene da. Så vi smaker på den med sitron først. Vi har tatt ut hvert vårt eggeskall, så vi skal shotte. Eggeskall, faktisk. Neida, eggeglass. Så vi skal... Sånn, ja. Søle. Hei, sånn. Oi, det er ikke fullt før ennå, vet du. Cheerio, Miss Sophie. Cheerio. Frisk og god smak da. Det smaker nesten sånn der som jeg aldri husker hva heter. Sveppes eller svepper eller... Den var veldig frisk og god. Veldig god. Spesielt nå om sommeren med isbiter i for eksempel. Vi har også en med eple og pære. Den er det 3 kalorier per 100 milliliter da. Same procedure as last year. Yes. Nei. Nei, den var ikke noe god. Det er akkurat som eplesmaken og pæresmaken slåss for å på en måte være den som kommer mest fram. Den blandingen var ikke god faktisk. Nei, den var ikke det. Så vinneren av taste-testen tror jeg faktisk er den her. Ja, den er veldig god, og så tror jeg faktisk Eat proteinpuddingen kom på andreplass. Veldig, veldig god. Og så disse chipsen da. Ja. Så der har dere topp 3. Hvis dere har smakt noen av de produktene vi har smakt på i dag, så legg igjen en kommentar og fortell oss hva dere syns. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte videoen. Abonner for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det!